Skulderrotasjon med strikk. Fest strikken ned i ribbeveggen og stå med overkroppen rotert mot den. Roter herfra til motsatt side samtidig som armene svinges nedenfra og opp. I denne øvelsen er det spesielt fokus på den skrå bukmuskel og den store rette ryggmuskel. Dette er en fin øvelse for å trene kjernemuskulaturen. Du starter med ett bein på balansepute og det andre i utfall bak gulvet. Før beinet bøyd frem og vrider skrått i motsatt side. Under øvelsen er det lurt å tenke på at ankelen arbeider og at buen under foten skal løftes. Det er også viktig å koble på buk og rygg for å holde overkroppen stabil. Øvelsen trener hovedsakelig buen under foten, slik at man unngår å få platt fot. Denne øvelsen er det viktig at du strammer buk og holder hofta nede for å unngå svai. Vi har økt vanskelighetsgraden med å ta med skulderrotasjon fremover og bakover. Dette er med på å styrke deltamuskelen. Tåhev på balansepute. Start med å stå på puten og heve og senke deg på tærne. Denne øvelsen er skadeforebyggende for ankler. Gå gjerne over på bare én fot eller lukke øynene for å utfordre balansen enda mer og få bedre utbytte av øvelsen. En lettere variant kan være uten pute. Hoppetau er en av de mest effektive kondisjonsøvelsene. Det er enkelt, krever lite plass og man forbrenner mange kalorier på kort tid. I tillegg til at det er en god kondisjonstrening, bedrer man fotarbeidet, balansen, smidigheten og koordinasjonsevnen. Denne øvelsen utfordrer kjernemuskulaturen og øker beinmassen. Man bruker muskler i nedre og øvre del av kroppen. I dette tilfellet hopper man uten mellomhopp. Ligg på ryggen og plasser ballen under hælene. Hev hoften så høyt du klarer. Hvis du vil ha en høyere vanskelighetsgrad, kan du legge armene på brystet. Bøy i kneleddet og dra ballen inn mot rumpa ved hjelp av føttene. Før den sakte ut igjen. Hold hoften oppe under hele bevegelsen. Blir det for vanskelig å gjennomføre øvelsen med ball, så legger du bort ballen. Denne øvelsen er med på å mobilisere hofteleddsbøyer, og det er viktig at hofta holder seg parallelt med kneet. Stå med alle fire på bosballen. Strekk deretter ut motsatt arm og bein annenhver gang. Her er det viktig å holde buk og rygg stabil, slik at øvelsen gjøres ordentlig, og at man beholder balansen oppå boseballen. Øvelsen er med på å spesielt styrke muskler i rygg og kjernemuskulaturen rundt hofte og buk. Øvelsen kan gjøres lettere på yogamatte. Denne øvelsen trener armer, buk og overkropp. Du utfører denne øvelsen ved å stå planke oppå en boseball. Albuene er plassert på ballen, og ved å stabilisere kjernemuskulaturen skal du løfte overkroppen opp på ballen. Ved å plassere hendene oppå ballen. Så går du ned med albuene igjen. Her er det svært viktig å stabilisere i kjernemuskulaturen for å ikke få svai i hofte og rygg. Fest en strikk med ønsket styrke rundt anklene. Før først foten ut fra kroppen så langt du kommer, og deretter før den over det andre beinet og gjør det samme bare til motsatt side. Dette styrker spesielt utover og innoverfører beina og musklene rundt ankler og noe kne. Øvelsen kan gjøres lettere eller tyngre ved å ha annen styrke på strikken. Utfall med strikk. Gjør øvelsen ved hjelp fra en hjelper og strikk. Gå ned i utfall i rolig tempo med fokus på knær over ankler og holde kneet rett fram så det ikke detter inn til en av sidene. Øvelsen er god stabilisering for musklene rundt kneleddet og den forebygger skader. For større utfordringer kan hjelperen gjerne bevege seg rundt for motstand fra andre sider. En lettere variant kan være uten strikk og vanlige knebøy.